Vi finner han nok snart. Hun vi ønsker, prate med deg. Du har søkt NARV om penger. Idioter, ser dere etter meg i skogen når jeg leter etter mat? Neimen, der er du, Ton. Vi ønsker bare å si at du ikke får penger fra NAV til mat når du går i skogen og spiser. Hva, Ton, spiser du i skogen? Vi ser etter om vi kan finne noe og avslå dine søknader med. Det er vanlig rutine hos NAV, det. Så bra, jeg får 100 000 kroner mer i lønn. Takk, Ton. Gi meg mat, mat, mat. Jeg blir gal, jeg har ingen mat. Ton, du får ingen mat. Send forsterkninger, Ton er blitt gal av å ikke ha mat, kanskje vi gikk for langt med ham. Hva skjedde, nå er jeg arrestert igjen, ja ja, da blir det mat. Hva skal jeg finne på å si nå, jeg sier det var jeg som klikke eller? Nei, jeg sier det var de fra NAV som klikke, hei Ton, er du her igjen? Du må slutte å gå på NAV, så skal vi slutte å plage deg. Idioter, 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 de tror de kan stoppe Ton. Idioter, idioter. La oss ta en dans, NAV-dansen. Ton, sett deg ned, du får 10 år i fengsel. De bommer, de bommer. Idioter som i NAV. Ja, ja, statsansatte er idioter, ferdig med det. Hvor ble han av? Drit i ham. Neste.